Hallå allesammen, och välkommen till en helt ny video. Idag ska vi ta och checka ut den nya Rogue Company Game Moden. Sorry för att ni körde så måste kommentera på videon, eller Arlit, eller Facecam, men jag ska börja ha Facecam senare. Och detta var en helt okej runda. Det är only sniper game mode. Eller, då går de brukar pistol, melee-vapen, men basically only sniper challenge. Men hoppas att ni liker den videon, hoppas att ni kan abonnera, så rullar vi klipp. Kicka för game nu, bara för att ni har god aim. Det hade varit nok i. Det har ikke så fort, det skjedde når jeg spilte Fortnite Tournament, to no cap, jeg spilte Tournamenten, ikke sant? Land Tony Stark, stedet. Ja, med 5 kills. Få spawn med heftig bra loot, ikke sant? Til å forlate stedet, ikke sant? Boom, kicka fra gamet. Imagine vi får faktisk et bra team for en gang skyld. Imagine. Imagination. Staten. Heads down, folks. Åh, jeg glemte helt for sånn... Ok, jeg har pistol. Men jeg må headshotte, så da sniper only da, basically. Åh, ja. Var det deg? Jeg er hit. Hitte folk. Jeg gikk liksom folk close, ikke sant? Åh, headshot! Headshot. Åh, buddy. Åh, du bød ja, det skulle jeg headshotte. Nei. Buddy. Åh, han er bare meg, ja. Sverre meg. Headshot. Kommer jeg komme? Åh. Finsher. Ok. Se, kommer en dude på deg. Jeg vet. Hit han. Dead. Nei, dead. Jeg har quick scope hjertet, se. Kommer en der også. Hit han. Åh, nei, kom. Send droid. Ja, jeg har gjort. Åh, nei, han er one-tap. Nei, du er one-tap der. Rett der. Jeg kommer. Han er rett der, liksom. Han har pile. Åh, shit, der er... Han er enda bare å gå rundt og... ...knive folk. Oh, det er sånn til. Et en støtte. Knocka han. En her. Tok han. Sett de på vennene. Kom igjen, pikk da. Dead. Gikk da. Ja, jeg er død. Jeg er død. Han pikte. Ja.
Hacker. Oh. Dead? I'm down. Go here. Where are we? We meet again. Move here. Enemy spotted. Yeah. Go here. So camp in mid. Yeah. I do that. You're all that's left. No more reinforcements available. Overtime. Get to the objective. I know we can. Move here. Oh, I thought he didn't. 45 seconds to go. Ooh. Get to it. Seven. Oh, I did that akkurat this second. Ah, I do that. Me up. I'm not done. Ah, I do this first. Ja, da. Jeg fikk sånn flere headshots. Ja. Holy, jeg kunne montage bare på noen headshots, jo. Nå, da, vi snakker så mange, liksom, ikke sant? For the one that I'm watching, Amazon Prime if you wanna get something. No Valentine, but my heart be pumping. Gathering popping, got plenty views if you hang around me. So many hearts if you...